Hei, så du på hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Arvin, og i dag så skal vi spille Survival Games, fordi det er Survival Games tirsdag. Ok, yes, let's go! Ok, yes, vi kommer til midten. Vi får takket ikke sverde. Å nei, han har sverde. Vi får springe med en eneste gang. Vi må ikke døre fra. Vi skal ta kiste her, men det var tom dessverre. Og vi må ha den her. Vi må ha den for å komme oss over hit. Oi! Vet du, ja, det kan vi gjøre! Wow, ok, han der har sverd. Ikke bra, ikke bra. Vi skal faktisk komme opp hit, for du skal gå over her nå, skal vi gjøre. Beklager for at det ikke ble noen video i går. Jeg skal fortelle litt om hvorfor i videoen her nå. Så i helgen som var her nå, så var jeg på en leir. Jeg var på en sånn kristenleir sammen med året yngre, på grunn av at jeg har utdannet meg som en kristelig ungdomsleder, sånn at det. Og da ble jeg med dem på leir, altså det året yngre, og jeg hadde kjempet det der. Og på søndagen så sto jeg 4 timer på ski, oppe i Oppdal, som det var. Og da ble jeg fryktelig skiten i beina. Så med en gang jeg kom hjem vel 7-tida. Så gikk jeg opp og spiste middag, for da var det middag hjem til oss. Og så la meg med en gang, for jeg var rett og slett helt ferdig. Jeg klarte rett og slett ikke å være våken. Så dessverre svarte jeg til en video i går, men i dag så blir det video til. Det må alltid bli video på tirsdag, for da er det spesielt noe, vet du. Ok, skal vi se nå. Skal dere hoppe her? Oi. Så, jeg fortalte dere litt om at jeg skulle ha med noen i Survival Games-en din. For at jeg er så fryktelig dårlig i Survival Games. Og jeg jobber med saken ennå. Det går fremover. Jeg har snakket med noen kjente pipura. Jeg vil ikke nevne eller røpe hvem det her er, men det er to fryktelig gode. Og kanskje de sier ja, kanskje de sier nei. Jeg er litt usikker, men det får skje. Det er for tiden vis, i hvert fall. Nå skal vi i hvert fall komme oss ned, og så skal vi prøve i hvert fall å få oss en chestplate, som er veldig viktig. Og vi må ikke ta herifra, i hvert fall. Det er viktig, for nå har vi så ekstremt bra gear, at vi har nesten ikke råd til å dø engang. Så, yes, sånn går det. Og så er jeg egentlig gira på å få noen skikkelig bra kills i dag. Det er jeg. Jeg føler meg egentlig litt sånn, pumped. For at jeg har så veldig lyst til å kille han. Ja, det er det jeg gira på. Ok, så her har vi en O-40. Han ser veldig godt, så han tør jeg egentlig ikke å utfordre. Eller kanskje vi gjør det. Kanskje vi tør å utfordre en O-40. Hvis vi ikke gjør det. Han kan være en sånn skikkelig god gang her, altså. Nei, veldig sikker, men han kan være kjempegod. Så skal vi se her nå. Her tror jeg kanskje det kommer noen. Nei, ok. Hvorfor skal i alle fall ikke klare å ta oss? Det står han borte der. Kanskje vi skal prøve i alle fall å ta han ut. Jeg har tatt hvorfor ikke her, nei. Han springer der. Det var kanskje litt lurt. For her står han. Bare en, og der tør ikke vi å fighte mer, nei. Ok, nå dør vi. Nei, nei. Nei, ok, jeg fikk i hvert fall en chestplate, det er i hvert fall et lite bra syn. Åh, shit. Ok, kommer han. Han kommer. Ja. Shit, ok. Ok, han tar sikkert lunsj på han jo, men han har oppgitt en flagg mot hitover. Og det gjør han. Shit. Nei, det er skikkelig sånn virkelig. Ok. Vi bare springer. Han kan ikke få kloa på oss. Det går ikke an. Vi må bare springe. Ok. Jeg skal få prøve å rulle litt ned. Vi skal i alle fall gå ned her. Og så skal vi gå opp igjen. Men hvor vi skal gjøre det, det blir en annen sak. Sånn ikke bare han hopper ned her nå. Som jeg tror kanskje han kan gjøre. Ja, han får etter han her. Det er det målet. Ja, at den skal fete, for nå skal vi... Vi skal ikke lure den, det kan ikke vi gjøre, for vi trenger mat, som vi ikke selvfølgelig har. Så skjer nå, ta en lille rask sjans, og det var ikke her. Han forlater, så skjer nå, der er det mat. Nå tok jeg veldig dårlig mat, da. Der får jeg bare ta meg kassen!
Ok, jeg føler meg at jeg... Jesus. Ok, vi har funnet å følge oss opp til brua her. Det er kjempefarlig. Han er bak oss. Han har gått etter oss helt siden... derifra, ja. Der har han. Og da stikker han her, ja. Det er ikke sånn, nå stikker han her etter. Og det er to stykker der. Og nå, nei, han får ikke hjelp. Nå har han tatt oss og følt etter oss. I hele... veien. Rett og slett fra... helt fra... helt fra stranda, så nå han her kan ikke få hjelp, altså. Nå er han på dyp farvann. Åh, de er ikke bak oss lenger. Herlig. Yes, da får vi i alle fall fungere litt bedre. Vi gjør alle for sånn... split. Og vi mangler mat. Vi mangler mat. Det er det vi trenger nå. Vi trenger massevis av mat. Vi har faktisk et veldig bra armor. De to timene hadde et veldig bra armor dem også. Men det blir litt spennende å se hvordan det her går egentlig nå. Vi får egentlig bare prøve å kjempe så bra vi kan. Det er tiden eneste som kan avgjøre. Og det er tydelig vanskelig å finne mat. Ok. Ikke noe her. Det var i hvert fall en kiste, så jeg. Skal ta den. Der er en liten carrot. Som vi skal ta. Og så skal vi se nå. Skal vi se om vi har... her. Nå tror jeg faktisk at de oførre dem kommer hitover. Tror jeg faktisk det. Jeg blir litt sånn... jeg får litt sånn sommerfugler av magen akkurat nå. På grunn av at jeg vet at det er to veldig gode folk der. Som... eller... tror jeg faktisk det er to gode folk der. Som er der nå. I dette match. Og... jeg er ikke en erfaren... player vs. player, eller PvP'er. Og det her kan egentlig, jeg vet ikke hva det kan bety, men det kan bety én ting. Enten så går jeg med seieren, enten så får jeg teame opp noe. Sebno død, ja det gjorde han. Han kanskje gjorde et eller annet dumt, jeg vet ikke. Men vi får se om de teamer eller ikke. Dette blir veldig spennende. Dette blir veldig spennende i alle fall for meg. Ok. Får bare skiste her, hvor det ligger eple. Og liksom tokens bort her, men det har vi ikke tid til nå. Ok, vi har Billix 35, vi har The Noob Gamer. Som er kanskje en noob, det vet ikke jeg. Vi har i hvert fall, de kommer i hvert fall mot meg. Og, ok, vi kan teame deg. Vi kan teame deg, for at O-Furry solte jeg på. O-Furry solte jeg på. Billy må teame. Og Noob Gamer, nei. Billy. Noob Gamer, nei. Vi er lag. Vi er på lag, vet du. Må ikke du ta meg? Yes! Ja! Ta i hvert fall noobgameren, han skal ta ut. Ok. Beklager, men du følte etter meg kjempeleng, og jeg synes ikke det er så veldig artig at du gjør. Så derfor vil jeg at du skal dø, dessverre. Ok, vi har VD3 vs. 1 her, 3 vs. 1, og han har ikke en sjans. Kjem mot meg, så har han litt sjans. Kjem han hitover, så han ikke... ok, vet du, han er på skrivet først at Nora vinner chat. Jeg vil ikke teame med han, dessverre, O-Furry. Men du får ikke lov. Ok, det var en dårlig pil, det var stort skutt av meg. Nå er du på farvann her, ok. Greit, nå er du dessverre død. Det var bra jobba, tror jeg det. Siste den er redd, nå er det sikkert noen hacks her nå. Den er døden. Og nå kommer sikkert Billy her etter meg. Vi skal i hvert fall prøve å trappe den her nå. Så må trykke, det funket. Tror i alle fall ikke det. Nei, det er jo ikke det, men vi fikk i alle fall klar å senke litt denne. Så vi kan spise litt mat. Og hvis han ikke kommer etter nå, der, får du til å... ok, han er god. Ok, vi kan ikke utføre den her, vi kan ikke utføre den her. Nei, vi får ikke til å slå den her, vet du. Nei. Vi har ikke en sjans på den, han wrecker oss, gjør noe. Han wrecker oss nesten. Å, herregud. Ok. Vi har ikke en sjans, vi har ingen hvile til det, vet du. Vi har ingenting annet, jeg tror han brukte opp Filistinus igjen. Vi fikk noen... incredible hits. Kom igjen. Ja! Yes! Vi vant! Vi klarte! Yes! Vi klarte! Yes!
Å, herregud. Yes, vi klarte det. Jeg tror faktisk jeg hadde en fin stil også. Men yes, vi klarte det. Tusen hjertelig takk for å stå for denne her. Jeg har bare lyst til at du skal gi en tommel opp til meg akkurat nå. Jeg er kjempeglad. Du får kommentere, du får abonner, og så snakkes vi med en ny video i morgen. Dette har vært Nordavind med Svangen Tirsdag. Ha det bra.